from my given disaster. Det er jo bryna. Ble litt mørke. Kan vi være enige om. Men er jeg tan? Men nå, velkommen til en ny video. Vi skal snart sette oss i bilen og kjøre til Kragerø. Hvorfor skal jeg fortelle litt senere. Det er jo litt rart å dra dit i midten av januar. Men vi har en meget god grunn. Men før den tid, trening. Følger jeg program som jeg har kjøpt av en fyr som heter Marcus Filler, kan ligge navnet hans her. Kjøpte det for 100 år siden, men så har jeg ikke begynt å liksom gjøre det litt før nå. Det er en sånn god mix av styrke og kondisjon. Jeg snakket litt om det i treningspodden, så dere kan høre det der. Episode nummer 1 eller 2, sesong 2. Ja. Uansett, sykt digg å få trent. Nå er det bare tid av veien, holdt jeg på å si, kaste på seg noen tørre klær, sette seg i bilen. For nå vet jeg at både mann og baby er utålmodige. Så vi ses i bilen / i Kragerø. Yes, men som alltid, digg å få trent. Så hvis du sitter og lurer på skal ikke, altså gjør det. Gjør det. See you in Kragerø. I'm around from my given disaster. Speed away from the holy mind. Da er det dagen etter, og vi hadde jo ordnet og ryddet litt, og ikke minst tatt masse mål. Så nå føler jeg at jeg er klar for å se etter kjøkken, og tepper, velge maling, ja, det er så mye greier. Så, dette har dere sett i en tidligere vlogg da, men dette er stua. Trapp opp, den skal da bli grå. Kjøkken, som skal fornyes på en eller annen måte. Og her skal vi også fornye litt, men beholde liksom møblemanget da. Veldig, veldig spennende. Så nå skal vi ture hjemover igjen. Det ble jo en meget kort tur hit, både for oss, men i hvert fall for dere. Det er liksom sånn, når du kommer, har kid, reiser, det tar bare mye fokus. Men vi har koset oss glugg, og har om mulig en enda bedre følelse nå på hytta i Kragerø. Vi er heldige. By the way, hva synes dere om bryna? De er fortsatt oppe og nikker, de. Og jeg synes jo at det er jo litt tegn, er det ikke det? Veldig gøy. Ses i Drammen. Det er en ny dag, og jeg skal gjøre noe som jeg egentlig har litt noia for. Men jeg tenkte jeg bare skulle gi dere en liten update fra forrige vlogg sin liksom spa-day. Øyebryn. Fortsatt veldig fornøyd. Nå er det liksom mer normale, og jeg har blitt minnet på hvor de det er å ha farget øyebryn. Så var det denne her som jeg kjøpte, Glow Cherie, fra L'Oréal Paris. Altså det var bare sånn jeg nappet med meg, for det sto Glow, og da var jeg sånn, åh, Kimberly Glow. Vet ikke hvor godt det syns nå, det kan se ut i dagslys, men den er jeg skikkelig fornøyd med det nå. Så den der faste dagkremen min som jeg snakket om, den her, eller BB cream eller hva faen. So classy with the toilet in the background. Den først, og så den. Nylig. Pluss ansiktsolje, men det vi snakket om. Og så var det
Noen som lurte på hva jeg egentlig syns om glød self-tan drops. Dette er jo merket til Sofie Elise. Og altså, vet du hva? I love it! Det er jo så enkelt som jeg viste i forrige video. Pum, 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 noen dråper fuktighetskremen før du legger deg. Smøre, smøre, smøre. Og det har kanskje gjort ja, en eller to ganger til etter at jeg snakket med dere sist, holdt jeg på å si. Og det er ikke sånn at jeg går rundt og er sånn super tan, men bare har litt mer farge. Så denne her er jeg dritfornøyd med. Faktisk. Gotta hand it to her. Men nå skal jeg fortelle dere hva jeg gruer meg litt til. Jeg skal bare klare på meg. Bare en liten titt innom Pias moteskole først. Vi har da joggesko, vanntette, leggvarmere og kjærestens regnjakke. Det er så rart. Jeg har jo relativt mange ulike jakker, men ofte, eller treningstøy og alt mulig generelt, men ofte så tier jeg liksom til kjærestens, bare fordi det er liksom litt sånn baggy og deilig. Det er veldig rart. Veldig rart. Og så krona på verket. Ryggsekken! Altså, nå er jeg back to my old self, skal du si det sånn. Der er vi, vet du. Hæ? Der er vi. Altså, det været her kan du få litt bilde av meg. Let me show you. Se på dette her, da. Usch. Jeg har jo faktisk bil stående, men jeg var sånn, nei, jeg skal gå. Bare fordi jeg har bil tilgjengelig akkurat nå, så kan ikke jeg bli helt fin på det. Muy importante. Nei, bil. Ikke snakk til meg. Jeg skal gå. Jo. Fokus. At det skal være så forbannet vanskelig for det kameraet å finne fokus, det skjønner jeg ikke. Er ikke det en av its main jobs? Jo, jeg er på vei til frisøren. Jeg var der for et par dager siden. Men jeg ble ikke helt fornøyd. Jeg sa at jeg ville bli liksom skikkelig, skikkelig blond, men ikke helt sånn Paradise Hotel blond. Og da kan man jo fort bli litt lost in translation, da. Så det kan virke som at vi avslutter prosessen litt for tidlig. På my command, da, but still. Så jeg sendte jo melding og sa sånn, hei, hei, du, den fargen. Åh, jeg synes det er så kleint, jeg synes det er så kleint. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg er bare sånn, det er som å klage på mat man har bestilt og sånne ting også. Det sitter langt inne. Men tenk sånn, når du bruker så mye tid og penger hos frisøren, så skal du liksom, du skal gå ut og føle deg super fab. Og det gjorde jeg jo egentlig, men så er det noe med det når man kommer hjem og får sett litt på det. Det er gjerne da man liksom blir klok på det, hvis du skjønner. Og det er jo da jeg veldig ofte bare har droppet det, så det har gått sånn typ 3 måneder med en sveis som jeg er sånn halvfornøyd med. Men nå valgte jeg å si fra. Reaksjonen tilbake på melding var god. Men så vi kjenner på kjemien nå i salongen, om det er innenfor, eller om det er bitterhet i lufta. Men først skal jeg gå til byen, ha et møtetyp på veien, og ja, så jeg tenker at vi kjører litt B-roll. Så kan kanskje jeg tørre å spørre frisøren om hun synes jeg er nerd. See ya! On a run from my given disaster. Speed away from the holy mind. For å se om det hjelper på humøret i frisøren. Jeg har med litt smøring. Så at hvis du var sur, så kunne du ikke være det. Altså, se på det da. Det ser helt syk ut. Det gikk bra. Hun blir jo fornøyd. Men ja, snurr. Remake. Ble du bitter når jeg sa at jeg ville komme tilbake, Inger? Nei. Skjønner du at kunder kan ha litt noia for det? Ja, jeg hadde nok hatt det selv da. Men hva tenker du da liksom når noen ringer og bare sånn, hei hei? Nei, det er mye bedre å få fiksa det med en gang. Ja. Folk går og irriterer seg over det. Jeg føler, jeg var jo litt nervøs i forkant, det sa jeg jo tidligere, men jeg føler det sier ganske mye om en salong og frisøren, hvordan de tar imot en eventuell klage.
Samme liksom hvis man klager på maten på en restaurant eller noe, hvis, sånn, hvis de blir sånn bittere når man gjør det. Det synes jeg dårlig service, men når de sånn, vet du hva? Ikke noe problem, du skal være fornøyd. Da blir jeg sånn, yes! Da kan jeg nesten bli mer fornøyd enn jeg hadde vært hvis alt gikk etter planen, hvis du skjønner. Så ja, la oss bare stripe once again, og så gleder vi oss til the final result. Speed away from the holy mind, pride. That's where I never thought it would matter. If I'm gone by now, all my weakness keep on linger, linger on. On repeat like it will be my favorite song. Oh, I know I should be more. Da jeg med igjen, og altså, der vi. Jeg vet ikke om forskjellen så veldig stor på kamera, for at det kamera her fanger opp, men altså nå det mye hvitere og kaldere enn det det var. En ting jeg også har lyst til å oppdatere dere på, at i forrige video så prøvde jeg noen sånne fotsokker, kondomsokker som jeg kalte det, som skulle fjerne død hud, og det skulle skje over noen uker. Nå det en uke siden jeg gjorde det, og prosessen har startet. Og det veldig bra, jeg tror resultatet blir bra til slutt, men hvis du ser på det bildet her, de hvite greiene som ligger rundt på treningsmatta mi, det hud. Så ulempen med de sokkene, jeg kan legge et bilde av de her, for jeg har ikke denne emballasjen lenger, jo at det blir litt sånn hudrester hvor enn man går, hvertfall hvis man går uten sokker, og det gjør jeg når jeg har lave treninger. Utover det så virker det som de funker sjukt bra. Hva skjer med at jeg har begynt å snakke om beauty-greier, det må opphøre med en eneste gang. Kommenter gjerne under her hva du har lyst til å se i neste video. Kanskje noe om trening, kanskje noe om mat. Eller dere som YouTube-mennesker, kanskje det en eller annen sånn YouTube-trend jeg kan teste ut? Kommenter under her, please, fordi i korona så det ikke alltid så lett å finne ut hva man skal lage videoer om. Ses i neste video! Ha det! Booyah! Jeg har sett folk gjøre det, jeg vet ikke om det fungerer. Ha det!